Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Pokémon Colosseum Nuzlocke. I forrige episode så kom vi til Fennec City, og jeg skal prøve å snagge min første Pokémon i spillet. Men dessverre så døde min Umbreon, og jeg feilet av stasjen. Så nå har jeg bare en Pokémon igjen, og det er nemlig Espeon. Og nå, det vi skal gjøre nå, er at vi skal faktisk prøve å komme seg ut av byen. Og så er jeg faktisk sperret av tre tjenere i forskjellige farger. Når det gjelder forskjellige farger, så er det som betyr faktisk at, jeg skal spoile for dere, er at hver av disse tjenerne har en starter-pokémon hver. Det betyr at jeg skal prøve å snatche en av dem, men det jeg har faktisk tenkt å gjøre, det er å komme og gå hit her, for jeg skal faktisk møte tjenerne noe mer død-drakt. Det betyr at han har en flamme-type, og ja, død er min favorittverke. Så da tror jeg vi bare møter ham. Sorry to break it to you, but I'm about to let you pass. Or do you have this idea that you could take me in a battle? Haha, who's going to beat me? You are? Don't be crying over regret later. Okay, han sendte ut en Quilava og Grimer. Okay, Espeon. I need your assistance. Ok, ser dere det? Der Quilava er en shadow Pokémon, så betyr at de to andre trenerne har en Bayleaf og Croconaw som shadow Pokémon. Så det jeg skal gjøre nå, det er å bli kvitt den ene først. For to på den er jo litt ureferdig da, så nå bruker jeg Quilava Flame Wheel. Oi, jeg tror jeg glemte å sende Espeon til Pokémon-senteret for å heal opp. Det har jeg faktisk helt glemt. Da får jeg bare prøve så godt jeg kan. Espeon på level 27. Nå sender du ut en Spoink. Skal vi se. Items. Vi har Super Potions. Sånn ja, full helse. Oi, Quilava bruker Dig. Og Spoink bruker Psywave. De vil ikke være så effektiv. Ja, den er ikke så effektiv. Den er litt effektiv, men den tar ikke så mye. Ok, da bruker jeg Return mot Spoink. For jeg kan ikke sikte mot Quilava, fordi han dukker under vann. Nei, under bakken, mener jeg. Ser ut som Spoink har tatt mye av det. Nå bruker jeg Quilava Dig. Hvor mye tall skal ta han egentlig? Nei, det er ikke så mye i hvert fall. Nå bruker Spoink Psywave igjen. Ja. Espeon holder. Jeg får gi deg en Super Potion til. Sånn. Quilava bruker Smokescreen. Derfor får jeg være Agurisin. Det er ikke så særlig bra. Ok. Spoink bruker Torment. Ja. Nei, jeg kan ikke bruke samme teket to ganger! Ok, da får jeg bare bruke Confusion mot Spoink. Jeg tror ikke den vil gå. Ok, nå bruker Quilava Shadow Rush. Ja, den er veldig greit da. Og så bruker Quilava i tuffet med Recoil. Recoil skade. Nei, Spoink holder enda! Spoink holder enda! Nå bruker jeg Psywave. Åh, fysøren! Oh my god! Dette er ikke bra. Det er ikke bra i det hele tatt. Sånn. Nå bruker Quilava Smokescreen igjen. Det er bare for å forverre synet mitt. Nå bruker Spoink Psywave igjen. Det kommer ikke til å ta så mye skade. Ok, jeg tror nok at jeg vil gi en Super Potion til. Dette her ser ikke lovende ut, altså. Nå fikk jeg Spoink Torment, men det gikk ikke. Ok, da tror jeg bare tar sjansen på Return på Spoink. Ok, Quilava bruker Dig. Nei! Åh, jeg bomma!
er bare en superportion igjen. Her kommer jeg digge igjen. Ok. Skal jeg bygge Torment, men det kommer ikke til å gå. Ok. Quill out with the flame wheel. Sånn. Da spawnet ut av bildet, men nå kommer jeg til å slite veldig mye. Nå kommer jeg til å slite veldig mye. Jeg har ingen potions igjen. Ok. Da bruker jeg faktisk confusion mot... Nei, jeg kan ikke bruke to. Ok, return. Nå bruker jeg Quill out smokescreen, så det passer veldig å være lovende ut. I hvert fall håper Espen og treffer, da. Ja da. Han treffer. Ok, det tar ikke så mye. Da tror jeg vi bare tar sjansen om å fange den. Snatchen den. Bruker en Great Ball. En, to, tre. Nei, det var så nære. Det var så nære. Det var så nære. Quilla bygger fortsatt smokescreen. Ok. Jeg kan prøve en gang til. Prøve å kaste stackball en gang til, så kanskje det går. Bruker en ny great ball. To... Kanskje jeg tror jeg må gjøre det mye smakere. Åh, nei! Ok, da bruker jeg Reflect. Og så angriper Quilava først. Åh, Espeon lever enda! Espeon lever enda! Ok. Det øker forsvar. Ja, jeg må bare kaste en gang til. Jeg må kaste en til. Da håper jeg fanger den, så jeg kan fortsette å bide. En, to, tre... Yes! Yes, jeg lever ennå! Ja! You! You're tough. Truly and fully can be blamed for losing. Takk og lov! What was that strange Pokemon? What did the people do to it? That is a Pokemon that would turn into a fighting machine by artificially closing the door to his heart. No, you didn't. You artificially closed the door to that you poor Pokemon's heart? Knowing that is not going to help you do anything. I know. When I was a little, I heard about that. They say that if any Pokemon closed the door to his heart, it could be gradually reopened by battling together with it. Robin, let's go. These guys will probably head for Pirate Town. After all, it was in Pirate that day. Capture me. Okay. Men først, så skal jeg stikke bort til Pokémon Center, og så heal opp. Og så har jeg faktisk brukt opp alle mine Super Potions, så da kommer jeg til å slite litt i denne episoden nå. Men, det greier seg. Nå er det bare å heale mine Pokémon. Nå har jeg Quilava på min side. Jeg skal vise det hvordan... Skal vise... Skal vi se... Åpne Pokémon... Og sjekke... Quilava... Quilava er en kjære Pokémon, så det jeg skal gjøre er å få åpne hjertet sitt igjen. Det er at det er å... tømme dette sånne... Dette meter her med de lilla feltene. Er at hvis du fortsetter å kjempe med besinene med han, Og så tømme hele feltet, så er Quilava klar til å åpne hjertet sitt. Så det eneste tekken han kan så langt, det er Shadow Rush. Og det gir oss en recoil damage. Og så holder han også en charcoal, som gjør sånn at flammetek, dupetek blir sterkende. Så det er da om å gjøre, om å kjempe ved siden av han, og så åpne hjertet sitt, åpne hjertet hans. Alright. Da setter vi kursen mot Pirate Town!
Okay, first just gotta see what the construction lot. Her har vi et svært tårn, og så det noen bygging på gang. Vi får snakke med dem. Whoa, hold there! This is a construction site! It's not such a safe place to be. This is no place for tourists to go. To visit, yeah, go on screen. Yep, it's been a mighty long time. I can't recall what it was that was lost at home. But we're just about done here. All that's left is to clean up the site, and we're done. Been working hard, I have. Let me tell you, making this here is huge challenge, one massive job. It's hard to imagine even for me. You all come back to visit when we're all done here. There'll be a coliseum on top of the tower. Amazing stuff. Yep. Can I go in here? Nei, det kan jeg ikke gå inn her. Men, det som ser det her skal være noe veldig stort. Men det har vi ikke tid til nå. Vi skal sette kursen mot Pirate Town. Mr. Johnson, give a man a break here. I keep telling you. I don't know anything. That better be true, Gale. If you try to cool me, I know about it. Mr. Johnson, sir, I'm gonna think about lying to you. You got to believe me, right? Alright, fine. I'll let you off easy today. See ya. What a nitwit. Of course I haven't got a thing to tell you. Okay, how are we? What are you looking at? I haven't seen your face around this part. What are you, toast? If you don't want to get hurt, you should get lost. Quick, but good with your help. This is a pirate, the town of earth, wind, and money. You appear to be outsiders. You had best to beware. There are many near do well source here. Okay, that's why I go in, I. Whoa, I'm sorry, Chief, but there's trouble afoot. You see, Chief, there's talking fox I've witnessed using strange Pokemon. Chief, you're not a Chief. I beg your pardon. I'm here, Johnson. That story isn't new. I heard about it over and over already. Oh, Chief, there you are. It's just a kidder. My name's Cheerless. I'm the Chief of Police in this town. Are you true travelers? I see. Well, whether you are or not, it would be best if you were not to get out of the town as soon as possible. This town is sending you to a state of lawless chaos. I can guarantee your safety if anything were to happen. Yeah. Hello. I kan ikke prate med deg. Ja, jeg har ikke nøkkel, ja, så jeg bare går igjennom her. Oi, disse to. But what? Not you two again! Listen, you have to promise. Don't tell Mirror B that we're hiding out here, okay? After we blew our last chance, we couldn't go back, so we turned ourselves in for stealing that truck, and here we go, here we are. If we stay here, we'll be safe. Okay, my really hard enough. I'm Johnson, I'm the law around here. It's my job to uphold the peace in this town. That police is actually nice. You fox must be Mirby's newest recruits. But shoot, beat it. I don't have any money to give to your likes of you. Fuck is there? No penny? Are you trying to sell me something? Well, sorry, I don't need a thing. Please leave. Is it? Pirates tells always had a history of a rough town. With all the muscle bonds roughnecks about as a surprise. When Ducking was in charge, that was still the slowest stage. What's going with Ducking? Lurer på hvor Pokémon Center ligger. Det Pokémon Center? Nei. The name's Duking. I run the Colosseum here. If you want to enter a puddle, go see the Colosseum's receptionist. Now, if you excuse me, I'm busy. I'm a look at. Nobody's supposed to get it by me. There's nothing special behind the bookshelf.
I can buy a piston now, so I do or not. Hey. That's why, Marcia. We got to somehow snag them for these criminals. Well, you started me. How'd they get in here? That's weird. One of the brothers is supposed to be a lookout. My sister hasn't done anything, but Chatterer, I'm so bored. I want to play house. Are you Papa's friends? I'm Marcia. I'm pleased to meet you. This summer we're busy. We're talking about something that's quite important. Please come visit and play with us anytime, playing, okay? I get. Hello there, wife theater. How much more are you going to take before Mayor Beast and his soldiers? They're using you in your Coliseum. What is the matter with you? I'm the sucked spirit I ran out of you. So you just clam up. I lost faith in you. What? The man that went out is Silva, Yusuke's friend. He was already angry. His face looks scary. Sorry, man. Okay, excuse me. Okay. Hello. Yo, your outfit's kinda weird, but you're a trainer too, aren't you? Good, that's okay, Ben. I'll teach you about one of the few rules that this town has. Here, we have street battles, right, we change degrees. Okay. New Pokemon camp. Men jeg lurer på hvor Pokemon Center ligger igjen. Okay. Send ut til Sentry og Talo. Okay, Espeon og Quilava. I need your assistance. Okay. Confusion mot Taylor, og så får du på i lag og bygge Shadow Rush mot Sentryt. Åh, tok nesten med one hit, ass. Ja. Espeon, Confusion mot Taylor. Ja, Taylor er ute. Og så sender du ut Ed Slackoff. Scratch? Ok, det er ikke så ille. Hva er det? Ok, se som at du laver i hyper mode. Ok, nå er det ikke pursuit. Ikke så ille da. Men når Quilava er i en hyper mode da, så har han litt vanskeligheter med å gjøre kommandoer. Ok. Jeg får bare bruke Confusion på en av de, og så får jeg calle Quilava for å få ham til å roe seg ned. Sånn, nå er han tilbake til sin opinion. Tilbake til normalen. Så. Ja, jeg ba. Nå må vi ikke sentry. Fift. Åh, den er super effektiv. Da sparer jeg ikke litt en sentry. Nå er Quilava i halve mode igjen. Sånn. Whoops, you were better than me. I drew myself up, but you're not dumb at all. Your Pokemon are tops too. Pooh, I can see you in your eyes. You're just like us. It's easy to see. Okay, jeg må bare finne sted hvor jeg kan finne Pokemon Center. Dette er ikke Pokemon Center, det er hotell. La meg se. Hvis jeg tenker meg godt om, så kan det være... Jeg bare går forbi dem. Robin, it was here to the square that I saw the strange Pokemon. I'm trying to leave town afterwards, but that's when these creeps grab me. We should be careful. Even the best of times, there's nothing normal about this town. Ja. Skal vi se, jeg må bare finne... Jeg vet at det er en kolosseum litt borti der.
De har sikkert den healing-maskinen. Ja da, det har de. Der, ja. Sånn, ja. Nå kan jeg gå tilbake, ja, så får jeg kjempe mot de andre tederne. Ok, da får jeg bare kjempe mot hendene først. Oh, look at what we have here. You grabbed a hoodie. Why don't you lose that way far with you in map, sweetie? Wait a second, who are you to call me Wallflower? What makes me a Wallflower? Haha, look at her, she's all serious. Uncool. I'm only easing up for boredom. A guy like him? He's not down to my taste. Ugh, that's it, I'm furious now. Robin, be a man, stomp her down. Stomp? Who? Me? Haha, that's a laugh. Come on, Finn, I'll go easy on you. Okay, e-book. Ok, sender ut en Golden og en Zubat. Ok, Quilava kanskje til Hyper Mode. Ok, Confusion på Zubat, og så får jeg kåle Quilava for å få roa han ned. Sånn, ja. Så bæt med en gang. Nå må vi gå opp en Acid Armor. Derfor øker forsvaret ganske mye. Vi har Confusion, og så har Quilava lært seg Smokescreen. Men det er ikke bra nok, så jeg vil bare bruke Confusion, men også bare... Ja, super effektiv, altså. Haha, bra jobbet. Goldwing er kul, ass. You got all serious. What kind of mad battles a freak girl like me without teasing up? I'm not going to win the hearts of girls that way. Okay, nå skal jeg møte han der. This is Duel Square, where even crying kids know they're better to shut up. That's where roughnecks scatter. So how about it? How would you like to battle with me? Excellent, I like a man who can come to a quick decision. Let's have it out. Okay, Rider Nowhere. I'll send out a Noctowl or Ledyba. Der skjer en Noctowl, en Shadow Pokémon! Det er veldig bra! Den har jeg lyst på! Jeg skal ikke ta en sjekke på Ledyba, og så får jeg bare... Jeg vil gjerne bli kvitt til Ledyba først. Så er det... Jeg bare blir kvitt alle de hans normale Pokémon, og så er det bare... Så er det bare denne Shadow Pokémon igjen. Og, ok, ser jeg ut som en webcam jeg skal skru seg snart av, så... Ja, sånn er det bare. Nå sender vi ut en Wingull. Ok, Noctowl bruker Hypnosis. Mot Quilava, oi. Ja, nå kommer Quilava. Ja, nå så vi han. Ok, Confusion mot Wingull. Så skal jeg prøve å vekke ham opp. Kanskje jeg har Awakening. Våkne opp da! Sånn ja, topp ut med en gang! Ok, nå er det bare Noctowl igjen, nå bruker jeg en Shadow Rush! Oi! Ok, da... Return, jeg vil ikke one-shotte den. Oi, nå er Quilava på hypermode igjen. Ok,
Super Shadow Rush. Ok, på det spil. Med Confusion, så ikke ta det da på hvor det er plutselig sikkert. Ok, Quilava, du må snap out of it, snap out of it. Sånn, ja. Nå bruker du Return. Ok, da burde nok jeg bad down nok til å snatche den. Nå bruker Shadow Rush igjen. Ok. Da er det bare å... Sånn. Så jeg prøver å snatche den med en Great Ball. Let's go. En, to, tre. Yeah! Fanger en Noctowl! You're saying I lost. Right, Ben. I like your style. Here's a useful tip. If a Pokemon goes in hyper mode, the attacks become more likely to be critical hits. What a surprise, eh? Why do the trainers here had the strange Pokemon? I'm sure of it now. The town's hiding a big secret. Yeah? Alright. Nå som webcam er slått av, og så har jeg fangstatcha en ny Pokémon, så tror jeg jeg får avslutte denne episoden med Pokémon Colosseum Nuzlocke for i dag. Så jeg går og hiver inn i Pokémon, og så bare saver. Og så... ja. Og så avslutter jeg her for i dag. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi til neste gang. Ha det bra. Tonight we're running on the right track.